alle sammen! Dere, dere, kom og hør da. Ok, jeg så et monster! Det kom mot meg fra oppe i himmelen! Og lagde en lyd sånn... Kom deg! Og så bam! Og det bare slinkte meg opp, og jeg bare... Da så jeg det. Et mytisk vesen jeg bare hadde hørt om i historier. Nei, men så liten fot! Fytte katta! Det er en småfot! Kom der! Kom tilbake! Det er ikke sant. Jo, er det vel? Nei. Er det vel? Nei. Jeg så det. De finnes ikke. Glem den gjerne skrøna og si sannheten. Men det er sannheten. Vi tror på deg. Michi? Velkommen til SFT. Står for Smallfoot Films Tidinger. Vi har bevis for at Smallfoot eksisterer. Se her, en rull med usynlig visdom. Tenk deg de tankene den har plass til. Det beviser jo ikke noe. Nei, jeg vet hva jeg så, og jeg skal finne bevis. Vent! Nei, jeg bare glemmer den. I alle fall... Fy filen! Noe så flott! Wow! Her er det! Må jo presentere meg! Hei! Jeg... Det er en yeti! Det er en yeti! Det er en yeti! Se deg, ja! Du er jo kjempesøt! Du, Smallfoot? Skal den liksom falle ut sånn? Smallfoot kommer på kino.